Ok, du, har du lyst på en klem? Nei, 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 nei! Halvt poeng for mamma! Hvis jeg underholder nå... Slam, yo, welcome to Coke TV, the place where you just make a lot of cool TV stuff. Yeah, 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 yeah. Pew, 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 pew. Hjertelig velkommen til Coke TV. Mitt navn er Markus, og jeg står her sammen med Dennis Vara. Jeg har den fineste gutten i hele bygda. Hei, Markus! Det er så koselig å være her. Det er veldig koselig. Ja, det er koselig. Det er helt fantastisk. Du lukter godt i dag, da. Lukter jeg godt? Ja, du har dusjet. Ikke lukt på øynene og armen. Det er veldig interessant. Det har seg sånn at vi skal gi bort penger i dag. Ja, alle liker å få litt penger. Hvis du hadde fått 5000 kroner, hva hadde du brukt penger på? Men det var lenge siden jeg sendte mamma, så jeg har tatt taxi hjem til mamma. Du er litt mamma-gutt. Jeg er litt mamma-gutt. Jeg må innrømme det. Veldig mamma-gutt, egentlig. Det er ganske mye man kan bruke 5000 kroner på. Det er alt fra PlayStation. 10 vafler på Gardermoen. 10 vafler. Det er cirka 5000, er det ikke da? For det er sånn, vi skal gi bort 5000 kroner. Oi. Ja, ganske greit. Men vi skal kun gi disse pengene til noen som er villig til å gi det videre til et godt formål. Ok, så vi gir bort penger til noen som er villig til å gi det bort videre. Denne er for de som er gode hjertet. Fight me on! Vær så god! Ok, da er det bare å gå til gata og spørre da om folk er villig til å gi bort 5000 kroner! Er du klar? Jeg er klar. Vær så god. Let's go! Unnskyld, du, kan jeg spørre et spørsmål? Hei sånn! Hvis du hadde fått 5000 kroner... Du får 5000 kroner, du får 5, du får 5. Rett i hånda. Hva hadde dere brukt det på? Herregud, det vet jeg ikke. Kjøpt klær. Studielån, kanskje? Studielån? Da hadde jeg kjøpt sko, ass. Gutt, kjør der oppe! Ja. Oi, jeg hadde dratt på byen. Det er vel på en måte et veldig formål. Vi prøver videre. Skal vi se. Nå kommer det noe bra, Kari. Hvis du får 5000 kroner akkurat nå, hva hadde du brukt det på? En reise til Tyrkia, man. Kanskje en tur? Spart dem. Spart dem. Ferie, sommerferie. Jeg brukte det på en reise. Sydentur. Sydentur. Jeg ville gitt det til et godt formål. Er du helt seriøst? Ja. Ja! Kanskje donerte bort en god sak? Ja! Han her! Han er ordentlig en real kar! Har du en sak du ønsker å donere til, for eksempel? Kreftforeningen. Jeg er glad i deg. Takk. Da har vi faktisk funnet to personer! Det er helt fantastisk. Rakel, Nasim. Veldig, veldig, veldig bra jobb, altså. Så det er bare et problem. Vi har kun én sjekk. Ja, det er sant. Hva gjør vi nå? Jeg aner ikke. Brev! Brev! Markus og Dennis, dere skal nå konkurrere på vegne av hver deres deltaker. Dere har nå 15 minutter. Den av dere som har gjennomført flest gode gjerninger når den tiden er ute, vinner sjekken på 5000 kroner til deltakerens formål. Ok, så vi skal konkurrere for dem da? Hva er det vi kjemper for? Hvilket formål er det? Kirkens bymisjon. Kirkens bymisjon? Da bare... Jeg er glad! Der, der, vær så god. En. Av med den kofferten ned trappa. To. Unnskyld. Kunne du trengt hjelp på veien? Så hyggelig. Ja, ja, da går vi. Svart blei. Og pass dere på damen. Det er veldig hyggelig. Kos deg videre. Ok. Ok. Hjelp meg å bære. Nei. Ok. Ok. Du, kan ikke jeg betale for den kaffen for deg? I just want to make you happy. There you go. Hello. No problem. Den jakka di var utrolig kul. Ja, ikke den kul? Ja, den er helt fantastisk. Den passer deg veldig bra. Den ser veldig kjekk ut inn. Halvt poeng for mamma! Den jakka der var helt perfekt. Det er et poeng. Det er ikke bare vår god tur, ikke sant? Nei. Hvor gammel er den? Han er 5 måneder. Nei, nå ble jeg verpetsjukk. Må du kose deg videre. Takk. Ja, bra. Klesbutikk. Brette klær. Det funker. Brette kanter. Ok, ut. Ok. Men ja, vi skal kjøpe tur og dele til folket, for alle skal råde å smake om godt der. Det er det det handler om. Ei, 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 ei! Så god. Ta den lengste. Herregud. Very good, very good. God tid. Poeng. Poeng. Ja, nå begynte han å spise selv, men det... Det er så godt. Jeg går bare til de som står og venter på bussen. Har du lyst på en klem?
Jeg lurer på, trenger du hjelp til vasking, kanskje? Jeg kan tørke av platen med bordet, kanskje? Ok. Jeg passer på at den ikke blir stjert. Hvis jeg underholder nå med dans, det er vel i hvert fall ett poeng. Det er god bodmeister, det er det jeg er nå. Du ser veldig bra ut. Det var det man kaller vondt hyggelig. Vondt hyggelig var det. Men jeg, tusen takk. Er det spennende? Jeg tror du jobber bra. Jeg håper Dennis vinner, ass. Ok. Og vinner er... Dennis! Yes! Jeg gjorde det for deg. Ja, bra. Fasim. Ja. Denne er til deg. Vær så god. Kreftforeningen får da 5000 kroner. Rakel, det har seg sånn at vi vant ikke. Men... Han kommer inn da, kjekk på 5000 kroner! Det er bra som mener det, ja. This one for de gode hjerta. Bra jobba. Tennis, du kan en sånn YouTube. Hva er man gjør? Lik, abonner, kommenter. Les det som står i kommentarfeltet og i beskrivelsen. Vi ses neste gang. Adios. Jeg sitter med min gode venn, Dennis de Menneske Lur. Hei, hei! Nå ble jeg veldig... Jeg kan ikke akkurat inn i rumpestekken nå. Nei, tok du comeback den der? I'm done. Kan man spole tilbake? I'm done. Again! Og det er det! Tror vi vel? Oi, det er det. Vinneren er...